bærekraft og klima, det jo et av mange momenter som man må ha med seg. Så det å finne gode løsninger der materialene prater sammen, det avgjørende for å lykkes. Mjøstårnet, det jo et pilotprosjekt, en spydspiss som baner veien for andre prosjekt. For trebygg i urbane strøk så er det kjempespennende. I det kortsiktige perspektivet så må vi redusere utslipp til produksjon av materialer. For eksempel gjennom økt bruk av tre. Høye hus i tre, det har en stor gevinst, en størrelsesorden 35-85% reduksjon til de bærende konstruksjonene. På lengre sikt så må vi gjennom en samfunnsendring. Vi må tenke helt annerledes. Vi må kanskje finne oss i å bo tettere. Vi må spare matjorda. Vi kan kanskje ikke ta de lange flyreisene. Og Mjøstårnet sånn sett kan jo bli en bidragsyter som viser at jo, vi kan bygge høyt og stort i tre med bærekraftige materialer som gir et lavt klimagassutslipp når de produseres. Altså, det ligger jo et ansvar bak å gjennomføre sånne prosjekt, men det er åpenbart at det også er en lidenskap som må ligge bak. For det å sette i gang et sånt prosjekt, det krever mot og tro på det en holder på med. At det faktisk blir en bidragsyter. Det er en bærekraftig utvikling.